Thank you.
Wolfgang, forrige gang vi var her på Trolløyen, da satt vi i villaen og snakket om et stykke som skulle skrives. Og da visste vi nesten ingenting. Nå sitter vi her i Trollsalen, og jeg har akkurat spilt det som er åpningen av din 9. klaversonate, In Arduis. Ja, det er en spennende sak. Hva føler du nå? Veldig sterkt. Altså, jeg sitter jo med en sånn veldig sterk opplevelse av at det begynner å danne seg en helhet. Og det som er så rart med musikk kontra billedkunst eller skulptur, er at ser du et diktverk i form av et bilde, for eksempel, så ser du hele bildet, og du bestemmer selv hvor lenge du ser på det. Mens musikken legges frem bit for bit på en tidskode, en tidsenhet, slik at det å kjenne på at musikken begynner å utvikle seg i lengderetningen, også tidsmessig, det er ganske fascinerende, fordi det tar en del av vårt liv å lytte til noe. Altså, vi er eldre når du er ferdig enn da du startet, og den følelsen er ganske, ganske merkelig. Og det å være med på dette nå er jo, synes jeg, veldig sterkt, fordi det også belyser livet i det å være et skapende menneske. Så nei, det er veldig sterkt å sitte her. Det er, det er sterkt å være involvert i musikken også. Jeg har jo nå hatt gleden av å jobbe med denne første satsen i en liten stund. Vi gikk jo ut ifra dette seks noters motivet, som jo mange har fått høre flere ganger nå. Kan du si litt om hvordan det har vært å begynne det arbeidet med å ha den spesifikke rammen, litt sånn Da Vinci-koden-aktige rammen? Ja. Nei, det er jo sånn at vi bruker, altså, som du sier, seks spesifikke noter. De tre første stammer fra det gamle romantiske aksiomet om å være en lidende kunstner. Altså, frei, aber, einsam ble man tidlig enige om kunne tolkes ut fra tre toner, nemlig F, A og E. Og talløse romantiske verk er blitt til opp gjennom historien, som har basert seg på disse tre notene som grunnlag for temaer. Det er ganske fort å glemme at tema jo i musikken er mye det samme som det er ellers i dagligtale, nemlig et emne, altså et poeng, ikke sant? Og når temaet er disse tre tonene, så betyr det også at veldig mye av innholdet i et sånt verk har å gjøre med den brytningen mellom å være ensom og fri, i den betydningen at du kjenner på at ensomheten kan koste. Samtidig kan friheten koste hvis den ikke bare er ensom. Så det er et spenningsforhold der som er typisk for den romantiske måten å tenke på. Så jeg tenkte at ettersom vi nå er i Griegs univers her på Trollhaugen, så er det naturlig å tenke litt på hva som også angikk han den gangen han komponerte, og også ofte brukte forskjellige typer bokstavkoder i sin musikk. Det er jo litt morsomt når vi da ser på Griegs egen klaversonat. Ja, ikke sant? Som jo har et tema som heter EHG. Nettopp. Altså hans egen initialer. Akkurat. Det er helt typisk, sant? Og der har vi igjen det at han setter på en måte sin autograf i starten på musikkstykket. Dette er meg. Men det som vi da også fant ut ganske tidlig i denne prosessen, var at vi da i tillegg til disse tre notene som da har en klar romantisk kontekst, så tenkte vi at Grieg er ikke alene om å være stor komponist fra Bergen. Og som du nå nettopp viser, så er Grieg i form av bokstaven G absolutt nærværende. Men Sæverud med bokstaven S lar seg litt fritt tolke til noten S, altså E-S-S. Og Ole Bull, B, lar seg tolke direkte som en tone i musikk. Så derfor tenkte vi, hvorfor ikke da dra med oss de tre direkte inn i dette også? Det er klart at når man forankrer det i alle tre av Kodes komponisthjem, så spiller det jo også på flere historiske epoker. Ja. I tillegg så er det nok mange som nå kanskje undrer seg litt på om
En ting er at vi har brukt disse bokstavene, mm. men mange vil jo spørre seg, kanskje særlig nå når vi sitter her oppe, vil det ligne på Grieg? Vil det ha noe med Grieg å gjøre? det har ikke så mye med Grieg å gjøre utover det faktum at han representert med en sjettedel av bokstaven. men det har nok også litt med Grieg tross alt å gjøre at Griegs klare, skal vi si, sånn stilistiske forankring i sitt håndverk jo noe som jeg veldig glad i å videreføre. Så det å legge til grunn et kompositorisk håndverk, altså det betyr for eksempel å jobbe med skjelettet i musikken, altså hvordan skal et verk som kommer fra denne kassa her, som jo egentlig det er et veldig vakkert instrument, men det er jo en død ting. Hvordan skal den kunne formidle noe levende til mennesker i et rom? Det er jo et ganske sånn grunnleggende eksistensielt problem. Hvordan går det an? Ikke sant? Nettopp. Nå har jo du forsøkt å hjelpe oss alle litt med å gi sonaten en titel. Ja. In Arduis. Ja. Vil du si litt om det? Ja, altså vi lever jo i en vanskelig tid. Det skjer mye rundt oss fra dag til dag, ikke bare i pandemisituasjonen, men det skjer mye rundt oss i form av økt spenning, kanskje både politisk, og det skjer mye dramatisk i naturen. Så vi har en utfordring i det å leve, tenker jeg. Og det som da skal være inni skjelettet, altså fint med skjelett også, men det skal helst være noe liv inni skjelettet, det tenkte jeg skulle dreie seg om noe, så uten at det skal fortelle en direkte historie om at «Åh, jeg gruer meg for en sprøyte» eller et eller annet sånt noe, så er det et eller annet med den generelle følelsen av å ikke vite, som jeg synes er spennende å forsøke å formidle da, via denne døde kassen til noe levende. Og da kommer vi jo direkte inn på noen av de musikalske virkemidlene ja. Som vi finner i dette stykket. Nettopp. Noe som jeg sitter igjen med nå, etter å ha jobbet med denne første satsen, er jo nettopp disse forsøkene. Ja. Forsøkene på å gå en vei, og så stopper du. Det lar seg beskrive ganske direkte, men vi trodde alle for litt over et år siden at dette var ikke så lenge. Bare vent litt. Og så gikk ikke det likevel. Og så, nei, det kommer sikkert til å gå bra om kort tid. Og så gikk det ikke bra. Og så. Så det er det ene forsøket på etter det andre på å komme i gang. Og så går det ut i sanden hele tiden. Så in arduis betyr jo, altså det er en veldig vakker latinsk liten titel, og den betyr jo egentlig ikke noe annet enn nettopp i vanskelige, i utfordrende tider. Så det er en direkte stillingstagen til hvordan vi har det akkurat nå. Og alle disse stoppene du snakker om, de tenker jeg er et bilde på hvordan vi faktisk har det. Altså, vi går på med freidig mot, og det stopper opp. Og vi går på, og det stopper opp. Og da er liksom tanken da videre i verket at disse forsøkene på å komme videre, de tvinger fram en ny måte å leve på. Så i løpet av verket så skal det da helst, hvis det lar seg gjennomføre, så skal det gå an å merke at verket etter hvert endrer fokus mot noe kanskje mer grunnleggende forankret inni oss, som da forhåpentligvis kommer til å gi det resultatet at verket faktisk får ny energi og får luft under vingene og kan stå på sin egne bein etter hvert. Du skriver, hvis vi går litt mer direkte inn på musikken, du skriver ikke hvilket tempo denne Nei, satsen har. Nei, veldig sjelden jeg gjør det. Men du skriver poetico ja. Øverst. Poetisk, altså kort og godt dikterisk. Og jeg tenker jo at en spesifikk tempobeskrivelse kan noen gang være ganske ødeleggende, fordi den gjerne kan si at det skal være sånn uansett hvordan du føler deg. Ikke sant? Og det kan jo hende at, la oss si at en morgen så har du nettopp fått beskjed om at du har vunnet 10 millioner i tipping, for eksempel. Ikke sant? Da har du høyere puls enn du hadde dagen før. Din tolkning vil bære preg av det. Hvis du en dag er virkelig deppa av en eller annen grunn, hvorfor det later som man er glad? Hvorfor ikke la språket formidle den poesien du til enhver tid føler? Så her tenker jeg at poetico er en beskrivelse av det behovet jeg som komponist har for din medskapning, i form av å vite hvem du er,
til enhver tid. Det kan være gøy, for eksempel, hvis du spilte den åpningen litt fortere nå. Hva skjer da? Okay. Det ikke stygt, ikke sant? Nei. Det bare det at det veldig annerledes. Ja. Og jeg føler det da som når du spiller slik at jo, det går egentlig ganske greit. Ja. Ikke sant? Det var ikke så arduis. Nemlig. Men om du har spilt det kjempelangsomt, for eksempel. Da mener jeg at kampen mot Covid-viruset tapt. Så ja, det sånne forhold som da får direkte innflytelse på verket. Og jeg glemmer aldri min gamle lærer som sa det at hvis du tenker deg musikk som et firedimensjonalt fag, du har både høyde, bredde og dybde, men i tillegg også tiden, som jo Einstein også kalte for en dimensjon, ikke sant? Du har fire dimensjoner, og når du får noten av meg, så får du bare to. Du må legge til to for at du skal være i stand til å kunne oversette disse prikkene og strekene til et klingende resultat. Og en oversetter er en tolk. Derfor tolker du, ikke sant, det jeg da legger inn her. Så din tolkning akkurat i dag, tenker jeg da, er denne måten å være poetisk på. Så poesien i musikken kommer frem ved at du faktisk da går inn og er medskapende i verket. Jeg har en veldig spesiell idé med tanke på slutten, når den kommer litt en gang. Fordi jeg er ikke engang sikker på... Kan du si noe om det? Ja, jeg er ikke engang sikker på om jeg vet hvordan det verket til enhver tid skal slutte. Så jeg lurer på om jeg skal tørre å legge inn to mulige utganger på verket, slik at det altså er, om ikke dagsformen, så i hvert fall stemningen inni utøveren til enhver tid som bestemmer hvordan faktisk verket slutter. Fantastisk. Nå ble jeg litt tatt på sengen når du forteller om det. Nå, det høres jo helt fantastisk ut. Det jeg hadde lyst til å si er at når du skriver en sånn ting som poetiko, det er en veldig vakker invitasjon til meg som skal spille det, til å kunne være med og forme det. All musikk er jo tenkt at man skal kunne forme som når man spiller den, men det er en åpenbar invitasjon fra din side, sånn som jeg leser det. Og i det ligger det også litt opprør mot veldig mye som har vært vanlig i samtidsmusikk tidligere, at samtidsmusikken er så spesifikk at den egentlig i mange sammenhenger ikke gir rom for medskapning på utøverens side, og det synes jeg er ganske ille. Når vi da, satsen har jo på en måte, den har jo en form, og den har sine ulike deler. Jeg har lyst til å spørre deg litt, nå har vi snakket mye om denne alvorsfylte, lange introduksjonsdelen. Ja. La oss snakke litt om det som du skriver som pure vivo, altså mer beveget, mer, liv, mer levende. For meg, når jeg spiller denne starten, jeg vet ikke hva andre lytter ville si, men... Det var litt sånn Wien 1909-følelsen. Ja, andre Wienerskole, absolutt. Alban Berg, ja. Særlig kanskje. Det er jo ikke til å stikke under stol at så lenge du sitter og spiller på den kassa, så er du begrenset til 12 ulike toner. Og når folk spør meg, men hallo, går det an å skrive musikk som bare handler om 6 av de tonene? Det er slapp av, altså, det er alle de 6 andre også, men de 6 de inngår i en slags sånn indre mekanikk i form av et motiv eller et tema. Men Berg, Webern, Schönberg var komponister som var blant de første til å problematisere senteret, altså det tonale senteret rundt for eksempel C-dur, F-moll, bildur, flymål, altså at du får konkrete tyngdepunkter. Hvorfor er det nødvendigvis feil eller riktig? Ikke sant? En ting er at det kan være sånn, det finnes mange svar på det, men hvorfor? Og da kom man til slutt til at det finnes ikke noen konkret svar på det. Så Wienerskolen, eller det man da gjerne kaller for Wienerskolen, jeg tror ikke det var noen på den tiden som så for seg at de skulle lage en skole i Wien som handlet om nettopp det å skrive med alle 12 tonene i lik verdi. Men det ble det altså til, slik at tonesentrene ble svekket til fordel for en slags
kalle det tonedemokrati, da, hvor alle 12 tonene ble like betydningsfulle. Jeg tenker jo at min musikk ligger i et slags grenseland mellom den typiske tonale forankringen og en type 12-tonemusikk. Og det var derfor jeg ville spørre deg. Ja. Har du vært direkte inspirert av for eksempel Alban Bergs klaviersonate? Jeg er veldig tiltalt av Berg. Det har som jo vært. er også et godt eksempel på musikk som ligger i det skille mellom ja. Dur og mål kontra atonal musikk. Ikke sant, og det ligger en veldig lengsel i det også. Fordi det skaper spenninger som er nesten ulidelige til dels. Jeg har funnet ut at noe av mitt fingeravtrykk i musikken inn i dette bildet kanskje ikke er så mye, skal vi si, i tolvtoneretning som i skjæringspunktet mellom dur og moll. Veldig ofte jeg kjører for eksempel dur og moll samtidig. Ja, som jo finnes talløse eksempler på også i denne satsen, bare ja. For eksempel. Ja, ja nettopp. Som jo lager noe av den. Ja, og det dissonerende er jo ikke akkurat, det er ikke må, nå skal dere få vondt i øret, folkens, det er ikke det som er poenget. Men det skaper en voldsom spenning som det kan være utrolig deilig å utsette løsningen av, eventuelt komme med løsningen på et tidspunkt hvor man nesten har glemt at det er et problem. Mm. Og i denne spesifikke settingen med en komposisjon som det handler om det å ha det utfordrende, så tenker jeg at det farligste vi gjør er å komme med alle svarene. Det er til og med en del ganger jeg lurer på hvorfor man i det hele tatt kommer med svar på spørsmål som ikke er stilt. Et sted der du ikke utsetter da, eller når du omsider kommer til en forløsning, der er et høydepunkt, ja. Der er et høydepunkt i denne satsen. Ja. Og der når vi jo faktisk en ren strålende A-dur, så jeg kan bare spille rett ja. Før det. Da puster man litt ut, ikke sant? Men jeg elsker det du gjør etterpå, når du intensiverer det med. Og så går det ut av fokus igjen. Og så bryter fokuset ut. Ingenting, nettopp. Det faller sammen igjen, ikke sant? Så det er et øyeblikks orienteringsretning. Nesten som man befinner seg i et gammelt sånt, ja, fly fra den aller første perioden, ikke sant? Og du ser gjennom skylaget, og du ser, herlig, hvor skal jeg lande hen? Jeg ser ingenting. Og så plutselig er det en åpning. Der er det, ikke sant? Og så tenker jeg, thanks God, nå vet jeg hvor jeg skal. Og så kommer tåka igjen. Ikke sant? Det er litt der. Det er et ganske fantastisk øyeblikk i den satsen, og et øyeblikk som jeg håper jeg får oppleve flere ganger. Ja, altså jeg ser for meg at det er nettopp den typen, om ikke klare svar, men orienteringer, altså retninger å gå etter. Det er de jeg nå søker etter, ikke sant? Altså prøve å finne hvilken vei jeg må se for å se mer av bakken. Kanskje jeg må se mot himmelen. At jeg må se andre veien av det jeg er vant til. Men jeg blir i hvert fall uansett tvunget til å leve på en annen måte nå enn jeg trodde for bare 2 år siden. Og det som er så fantastisk, etter dette utbruddet, bare noen få linjer lenger ned på samme side, skriver du et nakent, øde bilde med det lille ordet esitando og ja. Nølende. Ja. Hvis jeg kan spille det. Og så er vi tilbake igjen i utgangspunktet. Så er det desillusjonert, ikke sant? Jeg trodde jeg hadde et svar. Jeg trodde jeg visste hva jeg skulle. Jeg trodde den epidemien var over. Og omsider er vi egentlig tilbake til start på denne sats. Ja, det er virkelig rykt tilbake til start, ja, virkelig. Så det er men det morsomme der er jo at dette med å måtte rykke tilbake til start, det er rent formelt sett da, ut fra en type sånn i en teknisk komposisjonslære, er det som skjer når vi da i en såkalt sonatesatsform går tilbake igjen til eksposisjonen. Altså, dette er sånn litt teknisk, men vi må likevel si noe om det. Altså,
en første del av en klassisk sonate veldig ofte formet I en helt spesiell struktur som består av to hovedtemaer og en behandling av hovedtemaene, nærmest sånn diskusjon om du vil, og så en gjeninnføring av hovedmotivene. Det var dette vi hørte, har vi snakket om det, nå skjønner dere hva det betyr på en måte, ikke sant? Og det jo også noe som folk kan virke ganske schematisk, tenker jeg. Så det å tilføre disse motivene, ikke bare en struktur, men en begrunnelse, gjør at diskusjonen omkring motivene gjør at det ikke lenger det samme når de kommer tilbake igjen. Første gangen jeg sier til deg for eksempel at, vet du hva, naboen har faktisk et spist hode, conehead. Nei, det må de gjøre, det ikke mulig. Nei, du vet ikke, han går alltid med hatt. Men nå skal jeg se. Der går han uten hatt. Ser du? Det en annen type erkjennelse. Det den samme informasjonen. Men første gang uten bevisgrunnleggning, og den andre gangen med. Og her tenker jeg også at første gangen man blir der presentert for dette ganske nakne motivet, så skaper det mange spørsmålstegn. Så kommer det en diskusjon, og ut av diskusjonen så kommer det en slags erkjennelse. Ikke en erkjennelse av at det skal vi gjøre, men det skal vi ikke gjøre. Det også en erkjennelse. Jeg tenker at enhver form for blindveierfaring også en erkjennelse av noe. Og da leder vi jo inn på de to siste momentene jeg gjerne ville ta opp med deg I dag, slutten av satsen. Der et motiv som ikke egentlig direkte fra disse seks tonene, men et annet motiv, men spesielt vakkert, som kommer flere ganger I denne satsen. Hvis jeg kan bare spille det først. Her skriver du jo også et vakkert ord som doloroso. Smertefullt. Det ligger veldig mye smerte I det motivet, for det også et sånt lite og ganske lett gjenkjennelig motiv som understreker ensomhet, tenker jeg. Altså, det noe veldig sånn fortapt over det motivet. Mm. Og det lille klokkelyden på toppen der også noe som går igjen I hele denne satsen. Og jeg tenker meg da ideelt sett når verket da fullført, at de klokkene har endret karakter. Fra å være en sånn der beskjed om at folkens, tiden går, du blir eldre, til å bli en energi, altså en motor som skaper framdrift gjennom hele verket. Så igjen, altså en ny måte å se det på, men da må vi først se og våge å se hva vi faktisk har foran oss. Og her det også da, som du sier, at det noe veldig smertefullt over å måtte innrømme dette. Samtidig så det understreket av noe igjen noe teknisk, nemlig en toneart som vi veldig sjelden møter også I tonalmusikk. S-moll uhyre sjelden I musikken, og uten at det behøver å bety alt I denne sammenhengen, så tror jeg de fleste merker hvor langt unna C-dur vi når vi kommer til S-moll. Når jeg først fikk satsen I sin helhet, må jeg si, ble veldig overrasket at det var der vi skulle ende opp. Ja. For etter det vi nettopp spilte nå, så kommer vi til de siste taktene av denne satsen, som jo du nettopp sier ender I S-moll. En utrolig mørk, vond toneart. Og den mørkheten blir enda mer understreket de siste taktene. Og så kommer det en liksom kollisjon med to dype toner her nede. De to. De lager en sånn merkelig vibrasjon I klangbildet. Som nesten ulidelig spennende, tenker jeg. Ja. Det høres som at de smeller mot hverandre. Jeg prøver å tenke, det annen musikk som egentlig går I S-moll? Det ikke mange av de I musikkhistorien. Veldig få stykker som gir en så mørk virkelighet som S-moll. Det jeg tenker på vel I Bachs
store, skal vi si, studie av toneartene. Das Wohltemperierte Klavier, så har han et par i første bind, i S-moll. Og det er jo også noe av det mørkeste han har gjort. For det ligger en merkelig trollskhet egentlig over det bildet. Så det er virkelig sånn kittelsensk mørke egentlig, ikke sant? Og det er nødvendig her igjen for å definere rollen denne satsen har. Og ikke minst hvor man er i forhold til hvor man helst skal se etter hvert. Har du lyst til å vise den bare litt? Det kan jeg gjøre. Bare for å illustrere. Det er en... altså, denne klangen du har... Den mørke... Hør på det. Wow, ikke sant? Og hos Bach er det sånn. Altså, dette mørket er et annet, for eksempel, enn det mørket her. Enn det mørket. Ikke sant? Alt er moll, men dette er helt spesielt. Og når man da går fra noe som til synlatende høres ut som en slags erkjennelse, som da går til plutselig, så er vi fullstendig på V8-a. Det tenker jeg er nødvendig her, altså, i denne beskrivelsen av omstendighetene. Jeg må bare si at jeg opplevde det som ganske rystende når jeg først fikk den, at det var der vi skulle. Og det var jo, ja, opplevdes ganske illevarslende for utviklingen, ja, av dette stykket. Ja. Vet du noe om hvor vi skal? Ja, altså igjen, jeg tenker at jeg måtte også for min egen del definere hvor svart er. For der er det så mye å hente i, bare selv den minste lille lysning gjør en uendelig forskjell. Altså fra om det hadde latt seg gjøre å definere svart som noe totalt svart, så ville selv det aller minste lille endring av svartheten gjort en vanvittig forskjell. Så det jeg tenker er at... denne sonaten, den blir jo stor. Det blir et verk på en halvtime, i hvert fall. Og åpningsdelen her har nå på vis definert premissene. Har definert hvor vi er. Og så skal vi etter hvert finne ut hvor vi vil. Hvis vi er heldige. Eller hvor vi havner hvis vi ikke er så heldige. Altså, det er jo også en spennende dualisme i dette, ikke sant? En spenningsskaping i seg selv. Så jeg ser for meg at nå, ifølge boka da, altså hvordan man lager sonater, how to create your sonata liksom, så skal det nå komme en scherzo. Og scherzo vil da hos en typisk Beethoven, Mozart, også andre komponister, Grieg, whoever, vil være en ganske lystig og livlig lek med ideer. Det er ikke noe behov for noe lystig og livlig lek her kanskje, men jeg tenker at en måte å skape energiflyt på, har jeg tenkt for meg kan være interessant for å nå begynne å vise en vei ut. At det er noen krusninger på vannet. Ja, nå har det sunket ned, altså vannskorpa er stille. Nå må det begynne å skje noe. Altså, hvor vil vi? Hva forsøker vi å gjøre? Så en måte å skape bevegelsesenergi på, kanskje ganske virtuos også, det tror jeg ville være naturlig nå i den delen. Og så ser jeg for meg en etterfølgende langsom del, hvor... det på en måte skal kunne defineres et slags nirvana, altså noe nesten uoppnåelig vakkert nå. Og siste delen skal være i mitt hode da en tour de force, altså virkelig en sånn et utropstegn av en avslutning, som sagt da ideelt sett alltid skal ha det der underliggende lille usikkerhetselementet, ja, men er dette riktig vei? Er det den eneste veien? Og derfor, som sagt, så leker jeg helt seriøst med to ulike utganger. Altså, det er bare å glede seg. Det er en kjempespennende prosess for meg også. Tusen takk. Jeg er så glad for dette, og jeg gleder meg til å se hva som kommer i ukene og månedene fremover. Inntil da så skal jeg nyte og fortsette å gå i dybden på denne vakre og
Og jeg grenseløst skal mørke første satsen og håpe på bedre tider. Ja, altså mørke tross alt nødvendig for å se lyset, tenker jeg. Og uten mørke så blir selv den lille minste lille lysprikken uvesentlig. Tusen takk.